Hei, jeg skal i denne videoen vise litt om catalog i ArcGIS Pro og noen triks for hvordan du slik kan bedre håndtere data som du bruker. Jeg har her catalog åpnet og har den i høyre panel. Hvis den formodentlig ikke skulle være åpnet hos deg, finner du den på View og velger Catalog Pane. Så hvis du er uheldig, klikker på krysset her og den forsvinner, henter du den igjen ved å klikke på Catalog Pane her. Om du skulle ønske å ha den noe annet sted enn her til høyre, så kan du også plassere den med å bruke markeringene som kommer opp hvis du tar tak i vinduet og flytter den. Så bare dropp den på den av de fire lokasjonene som du ønsker å ha den. Jeg synes det er fint å ha den på høyre side. Jeg har lastet ned noen data, og det er blitt lagt i det som jeg har angitt som default-mappe for dette ArcGIS Pro-prosjektet. Hvis du har lastet ned data, og du ikke finner det under folders her, så kan du koble opp den mappen hvor du har data. Det gjør du med å klikke på folders her, markere den, høyreklikke og velge Add Folder Connection. Da vil du få opp en vindu her hvor du må bla deg i mappestrukturen din og velge den mappen hvor du vil ha koblet opp. For eksempel ligger den på en C-disk under fag. For eksempel velger vi C-fag, og da er også den koblet opp her. Den trenger jeg ikke her, så jeg tar den bort. Men jeg har lastet ned noen geodatabaser. De var zippet, men jeg har pakket dem ut og lagt dem i min default-mappe. Men jeg vil ha den litt mer tilgjengelig. Jeg ønsker å ha den tilgjengelig fra under database her. Så da kan jeg velge å legge den til prosjekt. Høyreklikke og velge Add to Project. Og kan gjøre det med de tre datasettene som jeg har lastet ned fra GeoNorge. Og vips, så er de tilgjengelige fra database-mappen.